Velkommen til en ny utgave av På ski. Vi fortsetter å være på Gåsbu og Junior NM. Vi har en herlig meny for dere også i dag. Vi har blant annet utviklingssjefen i Norges skiforbund i studio. Og så skal du få se herlig, herlig NM-gull. Vi gir dere blant annet høydepunktene fra fristilsrennene på Gåsbu. I tillegg skal vi bli kjent med nok et stort talent. Vi er fortsatt på NM her på Gåsbu, som dere vet, og det er en stor, stor utvikling i norsk langrenn. 1000 stykker på startstreken her på Gåsbu, og da er det naturlig for oss å ha med utviklingssjef i forbundet, Britt Baldisol. Velkommen. Takk for det. Du er utviklingssjef i forbundet. Fortell om den rollen og hva det innebærer. Ja, altså, vi har jo mange skiløpere som i dag går fort, men vi skal jo helst ha mange skiløpere som også for fremtiden skal gå fort. Og da er jo den rollen min er jo for så vidt å passe på at vi også har skiløpere for fremtiden. Så det er jo litt av saken. Det er jo å prøve å få de videre og gjøre de riktige tiltakene slik at vi også for fremtiden har gode skiløpere. Under NM her denne helgen så er det også 1000 deltakere. Det er jo helt fantastisk. Hvordan har rekrutteringen vært det siste året? Jeg vet jo sannsynligvis svaret, men... Ja, den har jo vært veldig bra. Altså, vi har jo hatt en oppgang i de siste årene, og nå måtte vi jo utvide til og med startnummer-serien vår fra Statoil med noen ekstra startnummer, så det vil jo være veldig... Det sier at det er jo veldig bra. Så vi har en stor rekruttering. Hvor viktig er for eksempel altså Johaug, Sundby, Northug, alle disse, hvor viktig er de for rekrutteringen? De er viktige for rekrutteringen fordi at det er forbilder som de som er yngre skal se opp til og ser opp til. Og så er det jo det at selvsagt så skal jo de også en dag antageligvis legge opp, og da er det jo noen nye som må opp. Og det er klart at da ser jo de som kommer opp at det er muligheter til å ha dette her som et levebrød hvis du er god nok. Bruker dere disse stjernene til noe? Ja, det gjør vi. De er blant annet rundt på masse arrangementer. Brukes både i kurssammenheng, vi bruker dem i utvikling i forhold til klubber. Ja, mange ting som vi bruker dem til, så det er viktige brikker. Vi skal snakke litt mer, men først skal vi se hvordan det gikk med jentenes skøyting. Tilbake på det flotte anlegget på Gåsbu, men sikten var ikke like god som under fredagens renn, i alle fall ikke for jentene. Skiskytter Juni Arnekleiv var en av de som satte gode tider tidlig i rennet. Det gjorde også kollegaene Marit Øygard og Marte Krokstad Johansen. Men Norgesmesteren for klassisk fra dagen før, Kristine Stavås Skistad, tok en klar ledelse ut i løypa. Det var egentlig aldri noen tvil, hun krysset mållinja til sitt tredje av tre mulige NM-gull. Emma Soli gjorde også et kanonløp som holdt til sølv i rygg på Konnerud-jenta. Hadde jo Emma rett foran meg, så jeg skulle egentlig ikke ta igjen henne med en gang, men det klarte jeg ikke å holde, så da ble det ekstra tungt. Men jeg klarte å holde det noenlunde, så da er jeg skikkelig fornøyd. Over i 18-årsklassen, hvor Mathilde Myhrvold satte standarden ut i sporet, vindløperen innfridde som første jente av de som var forventet å kjempe i toppen. Men sterke utfordrere på startnummerne bak, Norgesmester fra klassisk-distansen Tiril Liverud Knudsen, gikk igjen fort, men manglet noen sekunder på Mathilde Myhrvold. Vindjenta kom ut av tåkehavet og gikk inn til ledelse. Men ute i sporet gikk Martine Engebretsen styggfort. Hemingjenta luktet for alvor gull. Med sent startnummer gikk hun på gode sekunderinger hele veien mot mål. Tiril Liverud Knudsen gjorde nok et godt renn, men var fattig 2 sekunder for sent ute til å ta ledelsen fra Mathilde Myhrvold. Men dette skulle bli Martine Engebretsen sin dag. Bransjejenta fra ungdoms-OL knuste all motstanden på den siste kilometeren og gikk i mål til NM-gull med hele 18,2 sekunders margin over 5 kilometer. Åh, det er så deilig! Ja, det er stort! Det er noe som har vært målet hele år, å klare å få det til på NM. Og det er så deilig å kjenne at kroppen er bra, og skien er bra, og det bare flyter. Du har vært igjennom mye denne sesongen her med ungdoms-OL, så hvor høyt setter du et NM-gull? Nei, det er nesten noe av det største, altså, fordi her stiller alle med like kort, holdt jeg på å si, og alle kommer i... har toppform her, og det at jeg var enda bedre, det er veldig stort, og så viser det at det er veldig stor bredde i norsk langrenn, og ja, kjempegøy.
Etter maktdemonstrasjonen under klassiskrennet var Tiril Ludnes Sveng igjen den store favoritten på 5 kilometer fri. Marte Mæhlum Johansen tok føringen som første juniorlandslagsløper ut i sporet, men hun fikk tøff matching fra Lotta Ydne Sveng, som relativt tidlig hadde hentet landslagsvenninna Martine Lorgen Øvrebust med 30 sekunder. Marte Mæhlum Johansen tok en relativt komfortabel ledelse i mål, men ute i løypa postet Tiril Ydne Sveng skumle mellomtider. Første utfordrer til Mæhlum Johansen var Lotta Ydne Sveng, som tok ledelsen med over 20 sekunder. Julie Myhre blandet seg også inn i medaljestriden da hun matchet tidene til Mæhlum Johansen ute i sporet. Men igjen var det lite å gjøre med Tiril Ydne Sveng, som sikret seg nok et NM-gull. Jeg er fornøyd med det. Det er deilig å vinne. Igjen så blir det søsteren din på andreplass. Ja, hva har du å si om duellen? Nei, det er skikkelig gøy når jeg tar av. Det gir et kick, så det er artig. Fortell litt om hvordan du opplevde denne 5 kilometer. Nei, det var vel... Jeg måtte bare presse hardt fra start, for det er kort løpstid, og det er jo tett i duellene, så måtte jobbe hele veien. To NM-guld på rad, hva betyr det? Nei, det er gøy det å få lønn for arbeidet. Tiendelsdrama om bransjen. Julie Myhre rakk akkurat ikke frem med 4 tiendeler i disfavør. Selv om vintermørket er i ferd med å gi slipp, er en lykt viktig for de som ønsker å ferdes ute med enten ski eller sykkel på kveldstid. I en tid hvor mange må ty til alternative treningsmetoder, passer det fint med en tur i skogen i skumringen. Det finnes et stort utvalg av lykter, og det har gått en utvikling mot sterkere og sterkere lykter. Det som er viktig å tenke på når man kjøper en kraftig lykt, er at man tar hensyn og blender ned hvis man møter bilister eller andre i trafikken, så man ikke skaper uro eller farlige situasjoner. Enten du ønsker å lyse opp terrenget eller bli sett i trafikken, er det mye å velge. De mest sofistikerte lyktene har også en fjernkontroll, så du kan styre det uten å flytte hendene fra styret. Da styrer man på av å regulere styrken. Men husk, en lykt er ingen erstatning for refleks. En herlig søskenduell, Britt. Det er litt morsomt med sånne knivinger. Ja, absolutt. Og de to har jo byttet på hele veien og vinner jo vel nummer to. Det er jo klart at det er jo morsomt for begge to, det. At det er en duell mellom to søsken som kjenner hverandre godt. Langrenn er i stadig utvikling. Kan du fortelle raskt om utviklingen av langrenn de siste 10 årene, for eksempel, og hva har skjedd egentlig? Ja, det vi ser er jo at veldig mange trener jo veldig godt og mye. Vi har hatt en god treningsutvikling. Vi har gjennom den utviklingstrappa til Norges Skiforbund, så har vi jo da fått litt systematikk på det som har kommet de siste 10 årene. Kanskje lettere å se hva er det som er krav og hva er det som er kreves av en langrennsløper i dag, kontra det som kanskje var for 10 år siden. Så vi har fått mange svar kanskje på hva er det som skal til for å bli en god skiløper. Med den utviklingen, er det noe som bekymrer deg, eller noe du helst skulle sett annerledes? Altså, utstyrshysteri, det er jo for så vidt noe som bekymrer oss. Altså, i forhold til pengebruken, hvor mye penger som blir lagt av i smørning, i ja, utstyr, det er jo klart at det er en bekymring, og det er jo noe vi er nødt til å se på for fremtiden. Fordi at sånn som det begynner å bli nå, så skal du være en forholdsvis velstående familie for at du skal henge med på utstyrssiden, og det bekymrer oss veldig. Hva med staking? Vi har sett her under NM at det er en 17-åring som stakte seg til NM-gull. Hva synes du om det? Det er jo for så vidt en utvikling, og det vi må se på sikt er jo om det vil medføre at vi får større skadeproblematikk. Men sånn som det er i dag, så kan vi jo ikke hindre heller at det er jo ikke ulovlig å stake. Så vi må jo bare følge med og se på hva som skjer, men vi må passe på at vi hele tiden også ser på hva er det som skjer med de som da kanskje tidlig begynner å stake. Britt Baldisol, tusen takk for at du kom til oss her i studio, og vi følger veldig nøye med på utviklingen fremover. Takk. Vi skal bli kjent med et nytt talent denne uken, Petter Stakstom.
alltid fra jeg var liten hadde hatt mål og drømme om å bli verdens beste i det jeg driver på med. Så når jeg var mindre så drev jeg med fotball, og da var jeg målet om å bli som David Beckham for eksempel. Så jeg har gått over mer på langrenn etter hvert, og da er jo selvfølgelig målet og drømmen å bli verdens beste i langrenn. Hei, jeg heter Petter Stakston, er 18 år gammel og går for Sørål IL. Det største til nå må være fra fjorårets sesong, når jeg var med i europeisk ungdoms-OL og tok to gull der. Det var en veldig bra opplevelse, for det var et stort arrangement med mye folk og veldig likt som et vanlig mesterskap. Og det var en utrolig morsom opplevelse. Da. Det var en stor konkurranse fra Russland og Tyskland og alle nasjoner i Europa, så det var veldig gøy. Årets sesong har vært preget av sykdom for stortalentet fra Lillehammer, men han fikk likevel med seg en bronse fra NM Sprint på Hovden og en tur til VM i Romania. Han har ikke fått vist fram det han er god for denne sesongen, men jobber hardt for å utvikle seg videre. Jeg er en ganske stor løper, så jeg er sterk, så mange kjenner på meg som en sprinter, da. Men målet er å bli en god allrounder, og vise tidlig at det er der jeg har klart å heve meg også. Jeg har klart å heve meg i alle stilarter og type lengder. Da. Så jeg vil se på meg selv som en allrounder. Det er målet også. Med én sesong igjen som junior håper Petter å kunne ta steg som gjør overgangen til seniorklassen lettere. Nei, jeg føler det handler om kvalitet. Da. Det som er viktigste, å ha kvalitet på det du driver med. Og selvfølgelig er det viktig å måtte ha også en progresjon, det føler jeg da. At man må ta steg for hvert år. Så det er det som er hovedtingen, å trene godt og ha kvalitet på det du driver med. Og så ta trinnene etter hvor mye du tåler som du gjør etter hvert, som du trener mer og mer. Da. Etter en sesong med mye stang ut, ser Lillehammer-gutten mot neste sesong, med blant annet et verdensmesterskap i Park City, USA. For juniorer så er det juniorer som er det største. Og når man er, kanskje, når man er eldst av juniorklassa, så kan man ha mulighet til å ha et godt velke på. Hvis man klarer å prestere, så kan man bli tatt ut til enkelte velkeuppen i Norge. Da. Så det kan være et mål neste år. Det blir spennende å se hva talentet får til som siste års junior. Kanskje blir det en forsmak på det han drømmer om. Krysser mållinja først og ta gull i enten VM eller OL. Det som er absolutt mål. Det er det jeg brenner for. Da. Petter Stakston på start, vinner av europeisk ungdoms-OL i sprint i fjor, Oddbjørn. Dette her kommer garantert til å gå fort, og han må slå Sjur Sletton med 20,4. Ja, han er veldig startrask og raske, fine skyv her, så blir det spennende om han treffer utgangen av svingen her, og bruker trøkk i høyre foten der, ja. Vi ser her når han treffer. Ja da, han treffer veldig bra oppover oppløpet her. Han kommer i mål på 19,4. Det er ett sekund foran lederen, og det betyr at han er direkte i finale og kjemper om 50 000 kroner. Nei, det var til kort. Det var i fart og en krevende sving, så vi måtte ha fokus rundt der. Men selve oppløpet tar vi assurba på, så det var veldig bra. Du skal nå ut i kamp mot tre av de største talentene i Norge i en superfinale. Hva tenker du om det? Nei, det tror jeg kan bli vanskelig. Jeg kjenner dem ganske godt. De er flinke på mange områder, så det kan bli spennende. Her får vi det svart på hvit. Petter Stakston, ett sekund foran Sjur, og er han favoritten, Oddbjørn? Ja, Petter hadde veldig bra trøkk i skiva sin oppå oppløpet der, så jeg må kalle han en soleklar favoritt. Spennende blir i hvert fall i superfinalen. Fra et talent som er på juniorlandslaget til et annet talent som har lyst til å komme på juniorlandslaget. Vi har fått med oss Jon Rolf Skamo Hope i studio. Velkommen. Tusen takk. Vi er på Gåsbu. Det er NM. Du kan jo først begynne å fortelle litt om sesongen din så langt i år. Det har vært en veldig bra sesong. Det er
toppåsem i junior-NM vi fikk dra til Romania. Og da har det vært litt tungt her nå i NM, men får håpe å få en bra avslutning på sesongen. Ja, hvordan var det å oppleve VM? Ja, det var en veldig fin opplevelse og en fantastisk gjeng å reise med. Så det er helt klart motivasjon til videre satsing. Ja, tar du med deg noe positivt fra VM? Ja, det er helt klart. Det er jo VM neste år jeg håper på som hovedmål, så jeg fikk mye bra lærdom fra det. Ja, hvis du kommer på et juniorlandslag, hva vil det bety for deg? Det betyr veldig masse. Jeg får jo trent med Norges beste juniorer og får utviklet meg og være i det beste trenerteamet som er i Norge. Selv om NTG sitt er veldig bra, så får jeg matcha det med de beste juniorene. Hva skal du gjøre for å komme dit nå? Det er å være mentalt sterk på de siste konkurransene og bare bite tennene sammen. Vi håper du kommer på juniorlandslaget. Lykke til! Tusen takk. Og takk for at du kom hit til oss her i studio. Takk for at jeg fikk komme. Vi skal se litt hvordan det gikk med skaterne til Jon Rolf og resten av gutta. Tåka skulle gradvis lette ettersom juniorgutta tok fatt på sine 10 kilometer, men fortsatt ganske tett da 17-åringene sto på start. Ganske åpent med tanke på favoritter i klassen, men noen navn utpekte seg. Strindheim-løperen Håkon Skånes var en av de, og han satte noen sterke tider ute i løypa. Men norgesmesteren i skiskyting, Philip Fjell Andersen, hadde skumle hensikter. I tillegg til gull i skiskyting gikk Eilerløperen til topps i NM-sprinten, så en liten favoritt var han. Håkon Skånes fullførte et sterkt løp og tok en ganske klar ledelse i mål, men Philip Fjell Andersen hadde en større marsjfart. Han gikk i mål med 10 sekunders margin, mens Emil Sørgaard krysset mållinja rett bak til en bransje. Ja, det var rå følelse og tungt løp, men fikk hjelp av kompis og startet rett foran meg og pushet han hele veien. Så det var veldig morsomt. Over til 18-årsklassen, hvor flere profiler fra ungdoms-OL preget startlista. Thomas Helland Larsen var en av de. Ikke uventet var det Vebjørn Hegdal som satte standarden. Etter en suveren seier i klassisk var formen på plass, og ingen hadde noe særlig å stille opp med mot Larvik-løperen. Den som kom nærmest var Magnus Bø, men med sørkoreansk lisens stilte han uten medaljesjanser. Ganske tett fra tredjeplassen og nedover, kun 20 sekunder skilte mellom bronsjen og 14.-plassen. Jon Rolf Skamo Hope fikk ikke fullklaff og endte på 11.-plass. Ingen kunne gjøre noe med Vebjørn Hegdal, som kruset inn til sitt andre gull på 2 dager. Nei, det var deilig å sette Kim på plass igjen. Det er lenge siden jeg har satt den på plass på skate nå. Du falt der ute, men likevel så blir det en utklassing. Fortell litt. Ja, jeg falt midt ut på første runde der, og en som falt foran meg. Da møtte jeg inn på inneren, og det var is, og da gikk jeg inn i også, men fikk roa meg etter det, og så kom jeg opp i marsjfart igjen. Dobbelt norgesmester på Gåsbu. Hva betyr det? Nei, det betyr jo alt. Det er det vi trener for, og det vi går for, så det er alltid moro å vinne. Truls Fjellheim Jore tok en sterk sølvmedalje, mens skiskytter Fredrik Bukker Johannessen sikret seg bronse. En annen løper, som til vanlig har børse for ryggen, var Alexander Fjell Andersen, som skulle blande seg helt i toppen blant de eldste juniorene. Men noen medaljer ble det ikke, for noen sterke spesialister la beslag på pallplassene. Mattis Stenshagen pekte seg tidlig ut som en favoritt til gullet, men Johannes Høsfolk Klæbo ville ha et ord med i laget. Den triple juniorverdensmesteren gikk godt, men tapte en god del tid i det lettere terrenget, noe som tyder på at skiene ikke var 100%. Jan Thomas Jensen var også oppe og kjempet om medaljene, men sekundene så ut til å tikke i disfavør Hummelvik-løperen. Even Kristoffersen fra Kragerø satte en knalltid i mål og skrev seg på i medaljekampen. Men Mattis Stenshagen kunne han ikke gjøre noe med, for Follebu-løperen gikk i mål til et ganske sikkert gull med 28 sekunders margin. Johannes Høsfold Klæbo gikk det han hadde på slutten, men han måtte se gullet slippe med 18 sekunder. Jeg prøvde å åpne litt kontrollert, og så kjøre hardt på flatene, for det er fartsforskjellene her. Så merket ut på andre hundene at jeg var litt kjei, og så klarte jeg å hente meg bra i natt siste del. Hvor glad er du nå egentlig? Nei, dritglad. Det er morsomt. Helt på slutten dukket Henrik Dønnestad opp. Gulsetterløperen gikk så bra at han stakk av med bransjen. Hei!
Hei, jeg heter Anders Aukland, Team Santander. Mitt tips til unge løpere, det er å trene og ha det gøy sammen med andre. Og gjerne gå noen lange skiturer, ikke bare fram og tilbake på stadion. Som vanlig så skjer det mye på idrettsfronten her i vårt langstrakte land. Vi skal se noe av det som har skjedd den siste uka. Sunn jenteidrett har vært et prosjekt støttet av blant annet Norges idrettsforbund og Norges skiforbund. Målet har vært å forebygge spiseforstyrrelser blant unge idrettsutøvere og spre kunnskapen om idrettsnæring. Prosjektet, som startet i 2008, har nå dreit fokuset litt til også å innbefatte guttene. Under det nye navnet Sunn idrett skal de hjelpe utøverne til et bedre forhold til ernæring. Vi har mange ting i samfunnet vi skal løfte. Idretten har et ansvar i dette. Kosthold er viktig. Vi ser 290-syndromet fyker rundt oss med barn og unge som får mye søtsaker. Det skal fortsatt være lov å spise snop, men dette handler igjen om det store bildet. Dette med at individene og menneskene får spise rett og ha en utvikling som er sunn. Og det er jo det det handler om til slutt. Fokuset på vekt i flere idretter har ført til at også mannlige utøvere ikke har det avslappede forholdet til mat som de burde ha. Det er blant annet dette Sunn idrett ønsker å sette fokus på. Vi har kunnskap om idrettsernæring. Vi snakker mye om viktigheten av å få i seg nok energi, dekke energibehovet for unge utøvere i vekst og utvikling. Og vi har et fokus som gir en helhetlig inngang til idretten, hvor vi snakker om også det å ha det bra og trives med seg selv oppi det hele. Sprint landslagsløper Eirik Bransdal er en av ambassadørene for prosjektet. Han er godt fornøyd med at det nå også blir satt fokus på guttene sitt kosthold. Mat er en veldig viktig del av min toppidrettskarriere. Hvis jeg kan være et forbilde og for unge utøvere, så synes jeg det er stas. Et av begrepene Sunn idrett har fokus på er spis smart. For et sunt kosthold må også individuelt tilpasses. Ja, vi snakker konsekvent om å spise smart, fordi det er veldig forskjellig fra person til person. Det som er smart å spise for en ung utøver er sannsynligvis noe ganske annet enn hva som er å spise smart for en voksen, passiv person som kanskje er i fare for å få livsstilssykdommer. Hva er så Eirik Bransdal sitt beste tips når det kommer til ernæring? Det er bare å spise variert og ikke gjøre ting komplisert, men kose seg og kjenne at man har nok energi i hverdagen. Junior-NM er over for denne gang, men vi avslutter med å gratulere alle med fantastiske prestasjoner. Vi har kommet til veis ende, men fortvil ikke. Neste uke så tar vi turen til Beitostølen. Der skal Norges Cup avsluttes. Før vi gir oss helt, så må vi ha ukens seerkonkurranse. Og ukens spørsmål, det er hvem vant junior-NM i skate eldste klasse i fjor? Vi ses neste uke på Gjensyn.